Og så er det det at de har en sånn evne at de driter i skolen, og det liker jeg ikke. Særlig nå på grunn av korona, så har det blitt enda mer lettere å drite i skolen. Ja. Fordi de skal jo ikke på skolen. Ingen som holder det hjemme. Nei, nei. Ja. Og så når de sitter hjemme, de hører jo ikke på meg. Så jeg, det blir jo til at jeg sitter og gjør skolearbeidet, og så gjør jeg leksen også. Ja, det er jo helt koko. Og faren min, han kunne hjelpe meg, men han gjorde ikke leksene. Men for meg så er det så viktig at de gjør de leksene, så hvis ikke de er gjort, så gjør jeg de kjapt. Hvor mye skole har du da? Hva mener du? Hvor mye gikk du på skolen? Jeg gikk på Blindern, jeg studerte. Hva var det du studerte? Idehistorie og filosofi. Ah. Og så fikk jeg sånn... En type bachelor, jeg var på grunn, 3 år? Nei, jeg var ikke her så lenge, for jeg ble jo kjendis midt i. Så jeg hadde grunnfag idehistorie. Og så hadde jeg ikke noe mer enn det. Ja, ah, men det er jo... Så, nei, men jeg fikk aldri blitt ferdig, for plutselig så var jo jeg Alex på TV, og så ble det så mye jobb, og så tenkte jeg at nå er jeg plutselig nummer 1 på VG-lista, og nummer 1 på TV-lista, at nå må jeg gjøre det, for da må du smi mens hjernen er varmt. Ja, du angrer ikke på det? Nei, egentlig ikke. Jeg har jo angret på det, fordi at jeg har jo hatt motgang senere, som nå med korona, og da hadde det vært deilig å ha hatt en utdannelse å gli tilbake på, da. Og fått seg en vanlig jobb, egentlig. Jeg kunne jo blitt lærer hvis jeg hadde fullført hele utdannelsen, da. I hvert fall kanskje historie og sånn. Og samfunnsfag. Og... For jeg er en bra foreleser. Jeg gjør jo masse forelesninger. Men det er ofte, det er ofte i sånn kursavdelingen. Ikke i skoleavdelingen, men at jeg kan holde for eksempel et foredrag på 10 timer om Tordenskjold. Oh, ja. Og om norsk grunnleggende historie. Den historien som gjør at hvorfor vi egentlig er norske. Og ikke den der dumme historien om unionen med Sverige og sånn, for det var jo en union vi egentlig ikke hørte med i. Sverige har alltid vært Norges fiende. Vi har jo vært gjennom nesten 600 år med krig med Sverige. Mm. Sånn at vår kulturhistorie har vi egentlig stort sett bare felles med Danmark og England. Mye mer enn Sverige. Sverige har jo mye mer kulturhistorie egentlig med seg selv, for det er de 3 kronor de har alltid sett innover i sitt eget land. Og det var ikke før kong Karl Johan ble adoptert fra Sverige, nei, fra Frankrike, at de så ut i Europa. Før det så var det jo bare krig med alle, om det var Russland eller Norge eller Nordtyskland. Det var et fett. Sverige var i krig. Og i vikingtida så var det igjen innover scenene som de 3 kronor, da. Østre og Vestre Jøtaland og Svealand. Og det er egentlig Sverige. Det var ikke før Birger Jarl samlet de sammen ved å bygge Stockholm, som er en ny by i forhold til Oslo. Den ble jo bygget som et fort for å unngå piratraids fra Russland. Og da Estland, Litauen, Latvia og disse områdene, da, som egentlig bestod nesten bare av pirater når du var tilbake i vikingtida, så bygde Birger Jarl Stockholm for å stoppe piratene på vei inn i Vänern og Vättern, som er disse innsjøene i Sverige. Det var derfor Sverige så innover. For de så ikke ut på kysten, de så innover mot disse to vannene og internhandel, kan du si da. Så Sverige, som egentlig er en forkortelse for Svea-rike, akkurat som Norge, som svenskene sier, er Nord-rike. Hvis du skal, det er sånn de sier det, selv om de gamle vikingene, det vi vet om vikingene, var at de kalte jo ikke Norge for Nordrike, men for Norveg, som betyr veien mot nord. Ah. Så det er 2 forskjellige måter å se det der på, da. Men begge er interessante, og hvem som har helt rett er jo litt sånn diffust. Fordi når vikingen Ottar blir intervjuet av skotske skriftlærde i år 800, så prater han om veien mot nord. Mens når svenskene prater om det, så snakker de om Nordrike, og da tar de med Ringerike og Romerike og Nidaros og alle, og Hafsfjord og alle disse forskjellige statene som for dem var Norge. Ha. Men likte du den serien Vikings? Ja, kjempebra. Identifiserer du deg med vikingtida, liksom? Ja, kan jeg. Eller det er mye viking i det? Ja, det er mye viking. Nå har jeg tatt sånn DNA-test, så jeg har jo gått gjennom hele mitt DNA. Og jeg er 96,8% urnordisk. Det vil si at det er vikingblod. Men du er ikke nok langt unna du heller. Fordi at vi er alle nordmenn nesten, som er norske, da, som ikke da har en afrikansk far eller, og norsk mor.
For da blir det halvparten, ikke sant? Men de som har sånne norske aner, de er ofte oppe i nesten 100% viking. Mm. Og det kalles nordisk, eller høynordisk, eller urnordisk. Mm. Og det er den folketypen som er i Norge, Sverige og Danmark. Den er ikke i Finland, og den er litt på øyene rundt England, og litt i Nord-England i Skottland. Det er de store områdene. Og så er det veldig mye i USA, da, på grunn av at vi flyttet, mange nordmenn flyttet til USA for lenge siden. Mm. Men veldig gøy det med DNA-er, fordi at DNA-et ditt, det avslører hvem i familien din som har vært utro. Hvis du har en feil far et sted, du kan godt ha en stamtavle, ikke sant? For det står at det er faren din, men det er ikke alltid det stemmer. Og det dukker opp i DNA, så når du har slektstavla di, så begynner den å lure på hvorfor har ikke han for 150 år siden, liksom. Men da er DNA regnet ut, fordi at det er så mange andre nordmenn som har levert sitt DNA, så kan de regne ut hvem du er i nær slekta utifra DNA. Og det er som fingeravtrykk, ikke sant? Og det er spennende, så jeg fant ut her at det var en voldtekt som var anmeldt i 1852 av min oldtippoldemor, at hun ble voldtatt av en finne. Men så viser det seg at når jeg så på DNA, så ble hun jo ikke det. Hun ble jo voldtatt av en som var den rikeste i Elverum. Og det er drøyt, for hun politianmeldte ikke han. Hun politianmeldte en eller annen finne inne i finskaven. Og det er sprøtt. Så det var så, jeg får sånne rare forslag. Så jeg må antageligvis endre stamtavla på nettet, for at den skal bli riktig. Ja. Fordi det var ikke han. Nei. Det var en annen. Og det synes jeg er... Det har du avslørt med DNA. Med DNA. Og det DNA hadde de jo ikke tilgang, det ble jo frigjort i 1998 eller noe. Mm. Da den menneskelige genkoden ble analysert og satt opp, ikke sant? At vi kunne finne menneskelige sånne genkoder. Og det var jo ny visdom da, faktisk. Ja. Det fantes ikke det. I 1986 så fantes det ikke det nå. Og det synes jeg det er veldig spennende, altså. Og at man har fått så oversikt som man har i USA og i Israel, da. Ja, Israel er på en måte USAs 53. stat, eller, ikke sant? Ja, ja. Fordi at de har forskningen i Israel, er så nærme USA. Og når du kommer til USA, så merker du det at alle i Israel prater jo amerikansk. De prater ikke engelsk, men de prater amerikansk. Og det er sånn der veldig spennende. Så når du gjør den DNA-testen på myheritage.com, så havner du faktisk i Israel. Så det er de som driver den businessen. Det ser ut som det er USA du havner i, men du gjør ikke det. Det er Israel som styrer det. Da må du researche litt. Det er interessant det der, for når jeg tenker på... vi har bare møttes noen ganger, sånn tilfeldig jobbsammenheng her og der. Vi kjenner jo ikke hverandre, men alle vet jo hvem du er. Og når jeg tenker på deg, så noe av det første som dukker opp, noe av det første jeg tenker på er viking. Ja. Og det er nok sikkert fordi jeg ble så fascinert av at du var med... Jarle Andøy, ja. Og at jeg liksom har plukket opp, for det er jo liksom åpenbart stuntreporteren og komikeren og ja, rockeren, det er det, men jeg har tenkt mest på det, det som har fascinert meg mest med deg er det der at jeg innbiller meg at du er en ordentlig harling. Det er liksom, du er en ordentlig viking. Ja, men jeg vokste opp med en far som seilet veldig mye, så jeg vokste opp i seilbåt. Ja, du gjorde det. Ja, hver eneste sommer på 70-tallet, og egentlig vinter også, for faren min seilte hele tiden. Mm. Og derfor så var det sånn at han hadde en sønn, og det var meg, og jeg måtte lære alt sånn at han kunne slappe av. Mm. Så da lærte han meg alt, jeg kunne styre den båten. Når jeg var 10 år, så kunne jeg liksom dra ut med den båten, og pappa kunne bare slappe av, for jeg seilte den hele veien ut til Oslofjorden. Så, for jeg har prøvd å lære det til mine sønner, men de er jo mye mer tungnemme. Samtidig som jeg er litt dårlig til å slippe roret, da. Ja. Vi for å unngå ulykker, så, mens faren min, han ga blaffen. Han var jo tørst, så han gikk heller ned i båten og drakk, og så bare stolte han 100% på at jeg fikset alt. Ja. Og det gjorde jeg jo når jeg var veldig, veldig ung. Men hvor og ung det var det? Hjalp meg i forhold til Jarle. Når jeg møtte Jarle, så var jo jeg bedre til å seile enn Jarle. Jarle hadde jo veldig mye guts, men han var ikke så god i å holde båten. Ja. Så han gikk det hard way. Han seilte jo til Antarktis før han egentlig kunne seile. Ja. Så da, og da når du står midt ute i en storm midt i Sørpolen, da må du jo bare lære det nå da. Men hadde du, så du følte at du kunne seile bedre enn han når du var med han? Ja, for jeg er jo 10 år eldre enn han. Ja. Og det er jo, seiling er en sånn greie som kommer også med alderen. Ja.
og at du må ha gjort masse feil for å skjønne at det her blir feil da. Og det, derfor så kunne jeg masse som jeg hadde lært av pappa når jeg var veldig liten. Og så seilte jeg jo veldig mye NM, og jeg seilte jo masse sånne regattabåter i tenårene. Hvilke båter da? Albin Express, det ble jeg jo Norgesmester i 1986. Yes. Da seilte jeg med en som het Dag Myhre, som var flyver i SAS, og han hadde en båt, og jeg var sailing master ombord. Mm. Jeg tror vi holdt på med det i 3-4 år. Ha. Men er du sånn utfarts... du har utfartstrang? Altså, det jeg har lyst til å snakke litt med deg om er reisen din. Altså, du... jeg vet ikke hvor ærlig du tør å være, men det å være en tøffing, og det å være en seiler, og det på en måte... Jeg innbiller meg jo at du er... jeg har alltid tenkt på deg som modig også. Altså, du tør jo, du byr alltid på deg selv. Ja. Og du på en måte virker ikke som du tar deg selv så høytidlig. Du tør på en måte å dumme deg ut også. Altså, det er jo det mange komikere tør. Ja. Og det synes jeg litt sånn kult. Det jeg er nysgjerrig på er... For du virker jo tilsynelatende veldig blid og glad og energisk hele tiden. Men hva har vært dine tøffeste tider i livet, liksom. Ja. Når var det Alex Rosén gikk på trynet, og når var det du syntes at livet var krevende? Ja. Har vi begynt nå? Ja. Oi, ja. Ja, nei, det er jo, har jo vært veldig mye krevende. Var det mest krevende, liksom? Ja, det mest krevende, det er jo egentlig meg selv, på en måte. At jeg må overvinne hele tiden mine egne spøkelser, da. Og det er jo det er krevende. For eksempel sykdom. Jeg har alltid vært hypokonder. Helt til jeg fikk barn, egentlig. For at når jeg fikk barn, da ble jeg mye mer opptatt av deres ve og vel. Så da var jeg mer hypokonder på dem sine vegne. Helt til jeg skjønte at det egentlig ikke feilte de noen ting. Den jeg må alltid vinne over, er jo meg selv. Som hele tiden prøver å si til meg at nå må jeg tenke fornuftig, og nå må jeg gjøre sånn og sånn, og så gjør jeg det motsatte. Men det startet egentlig ganske tidlig. Men når jeg går tilbake i tid, så er det jo det å miste folk utenom meg selv. Da. Altså at jeg selv er krevende på en måte, overfor meg selv. Så er det det å miste bestefar, og miste far og mor og sånt, som jeg synes har vært veldig tungt, og veldig hardt og sånn. Mm. Og jeg har på følelsen sånn at skal man være god til å være glad, så er man nødt til å være god til å være lei seg. Ja, for det har jeg lurt litt på, for det er veldig mange mennesker jeg har møtt som er veldig glade og energiske. De har gjerne også den motsatte. Ja. Og det er litt sånn som med deg også, eller? Ja, det er som en ligning i matte. Mm. Det må være likhet på hver side av hver likhetstegnet, på en måte. Mm. Det ene veier opp det andre, så for at jeg skal ha skikkelig gode oppturer, så må jeg ha hatt noen ordentlig vonde nedturer. Og det kan være sånne ting som det å dø, eller å være hypokonder, eller å miste folk du er glad i. Og at jeg blir veldig lei meg for det. Og også det om jeg strekker til i alt det jeg skal gjøre. Er jeg god nok? Mm. Og det gjelder for eksempel arbeid, sånn som dette her, eller studiesituasjon, eller på skolen, eller mot nære venner, eller mot familie, ikke sant? At du leverer overfor alle de, og nå er det da overfor mine egne barn. Om jeg leverer godt nok, ikke sant? For det er fortere å få en sånn nære følelse av at du har en dårlig samvittighet, fordi at du ikke strekker til. Og så kan man bli sittende og så hæsle med den. Mm. Og det har nok jeg vært veldig mye på, og så er jeg egentlig på grunn av det at jeg har spilt i band i alle disse årene, siden jeg var liksom 12 år, så jeg, eller kanskje før det også, når jeg har alltid vært den som har blitt plukket ut i klassen til å gjøre show. Og skal det synges en sang, så er det alltid sånn, hvis ingen vil synge den sangen, da synger Alex den. Og så har jeg alltid sagt ja, ikke sant? Alltid, ja, jeg må gjøre det, for jeg må alltid overvinne mine egne spøkelser. Jeg husker jeg spilte for eksempel konsert med gitar i skolehagen på skolen, og sto og spilte og sang for alle kidsa, og de kastet penger på meg, og så plutselig hadde jeg tjent 30 kroner. Og i 1975 så var jo det masse penger. Det var jo liksom en bærepose med smågodt etterpå, som jeg ellers aldri hadde hatt råd til. Men det var den der å overvinne, at når jeg kommer frem til et sted hvor jeg ikke tror jeg kan det, så tenker jeg alltid inni meg at det kan jeg, det går bra. Så jeg har alltid sagt ja. Men det er jo fordi at jeg kaller det risikosport. Det er som å hoppe ut fra et hopp uten å vite hvor du skal lande. Og
rettferdigheten her, eller rettferdiggjørelsen overfor meg selv, er jo det at jeg lærer noe av det hver gang. Mm. Og jeg har gått på trynet mange ganger. Jeg husker en gang jeg ble invitert inn til å gjøre et, da var jeg popstjerne, det var Go Go Gorilla-tid, det var 1991. Ja, jeg husker jo, jeg husker, jeg var russ i 92. Ja. På Hellerudsletta. Ja, det husker jeg også. Det var take-off. Og da husker du at det var masse gladjenter på scenen. Det husker jeg. Ja. Og det var jo politisk fullstendig ukorrekt. Men for meg, som digget Mick Jagger og Elvis, og som likte rock'n'roll-livet, så var det helt naturlig. Skal du stå på scenen og være rock'n'roll, så må du ha noen nakne damer. Liksom, det hørte sammen. Og det liksom... Drugs, girls og rock'n'roll, ikke sant? Det er det der drugs, sex og rock'n'roll. Og det var liksom, jeg ville oppleve alt det. Og da, men det førte jo mye dumt med seg, for det er jo veldig, det er jo kult liv på en måte. På den andre siden så er jo alt sammen forkastelig. Og jeg husker at jeg hadde da, og dette var en av de gangene jeg virkelig gikk på trynet, fordi at jeg ble invitert inn til Ole Paus show. Men før det så skulle jeg gjøre en innsamlingsaksjon for Frelsesarméen. Og min måte å gjøre det på var at det skulle være bilder av meg som rockestjerne i en seng med masse gladjenter. Masse damer. De skulle være lettkledde, og jeg skulle også være lettkledd. Jeg skulle drikke øl, og jeg skulle være rock'n'roll. Jeg skulle røyke på disse bildene. Jeg skulle gjøre alt som var gærent, samtidig som det skulle være masse damer, og det skulle se ut som... En sånn glorifisert poster fra 1968 med Stones Sympathy for the Devil omtrent. Og det ble det. Det ble tatt av masse bilder. Jeg husker mens jeg lå der inne, så lå disse jentene over meg med truser og alt mulig, og så begynte de å dunke på døra utenfor. Og så hører jeg, det er dama mi! Og så hører jeg fotografen, ja, ikke akkurat nå! Han bare låste døren. Og ingen kom inn. Og jeg lå oppi der, og det lukta, og det var jo ikke bra i det hele tatt. Og det ble jo en hel haug med bilder, og de skulle stilles ut på en utstilling, og den inntekten av den utstillingen skulle gå til Frelsesarméen som innsamlingsaksjon. Det endte jo med at Frelsesarméen takket nei, for de kunne jo ikke stå innenfor sånne bilder selvfølgelig, og de bildene var jo ikke fint i det hele tatt, for det var jo meg som tisset i søplebøtta, og damerumper her og der, og en øl i hånda, og det ble veldig ute. Og så ble jeg invitert til Ole Paus show, og da hadde han hengt opp alle disse bildene i hele TV-studio. Så det kom jo da på full TV-kanal, og jeg ble sittende der og liksom skulle forsvare de bildene. Og det ble jo, det var jo helt krise. Det var jo som å ta et artistisk selvmord. Og jeg ble veldig lei meg etterpå, for det var jo ikke det som var min tanke. Tanken min var at jeg skulle bare være glorifisere rockelivet. Mm. At vi ikke bare satt på, i en vaskerom backstage med plass så vidt til deg selv, og sitte inne der og liksom... For dette rockelivet og artistlivet i Norge er jo ikke glorifisert på noen måte. Det er ikke sånn at du har penger til alt, eller at alt kommer til deg. Det er ikke som USA, liksom, med diamonds og kjempesvær bankkonto og førsteplass på alle lister og sånt. Det var jo noe helt annet. Ja. Men jeg ville jo vise hvordan rockelivet var med groupies backstage og sånt. Ja. Og det ble jo, det var jo så harrig at som det ikke går an å være. Og jeg følte meg skikkelig sånn misforstått. Og jeg mistet jobben overalt. Jeg mistet jobben i NRK, og jeg mistet jobben i media generelt. Mm. Husker, på grunn av det, ja. Ja, jeg husker VG hadde forsiddet på Tryne med Alex. Da spilte vi Håkonshall i Hamar. Dette var rett før OL på Hamar. Og jeg hoppet ut og stage-divet, og så jeg ikke om publikum var på plass, og det var det jo selvfølgelig ikke. Så jeg landet jo da 3 meter ned for scenen i betonggulvet. Og da klarte VG akkurat å ta det bildet hvor jeg tryner i gulvet foran scenen. Fantastisk bilde. Og så stod det bare på trynet med Alex. Og da følte jeg at nå hadde jeg liksom gjort foreldrene mine til skamme, bestemor til skamme, alle var skamfulle, og jeg hadde gjort alt det. Og da husker jeg, da var jeg veldig nede. Og da, det som egentlig gjorde at det snudde, var at jeg ville prøve å gjøre det bra igjen. Så på en måte så spiket det jo en ny, for at jeg hadde jo i mine 4 første artistår, så tror jeg hadde 8 eller 9 comeback.
Men jeg følte jo at jeg aldri hadde vært borte, egentlig. Hadde, men da likevel så ble det comeback, for jeg måtte jo rette opp alle de inntrykkene. Og måten jeg gjorde det på var egentlig bare å prøve å være meg selv litt mer, men å være sympatisk, i stedet for å trekke over så fælt. Mm. Så jeg lærte det at man må på en måte, man kan gjerne være gæren, men prøve å være sympatisk. Mm. Prøve å være sånn at... Men det kom vel naturlig for deg, det? Ja, etter hvert så gjorde jeg jo det, og det var jo det som var egentlig meg selv. Det som var meg selv inni meg, men etter den nakensekvensen da, så var jo det ikke sympatisk. Så da fremsto jeg jo feil. Og da synes jeg det jeg lærte av det egentlig, og det som jeg tror jeg kan lære av andre, det er at det sømmer seg alltid å gi folk en sjanse til. Mm. Mm. Og det var det jeg egentlig gjorde, og kom tilbake da med U i 94 og i 95, og så fikk jeg da jobbe for Klaus Wiese i underholdningsavdelingen ja. I 96. Ja. Og det ble jo egentlig comebacket. Ja. Fordi det første, det som gjorde meg kjent i Norge, og som egentlig som breaket meg, det var jo U i 1991. Mm. Så det tok jo 5 år. Altså veldig intens popularitet i 1991-1992. Mm. Og så kom 1993 med nedturen, og 1994 med Lillehammer OL, og så kom jeg tilbake i 1996. Så det tok jo ganske mange år før jeg var back in business. Men hvem er du når du er nede? Hva kjennetegner deg da? Ja, da er det det å være glad i å være lei seg. Ah. Det er... Var du bevisst på det den gangen også? Ja, fordi at jeg fant ut at når jeg var lei meg, så var jeg mye mer produktiv overfor det kreative. Åh? Jeg var mye bedre til å skape ting når jeg var lei meg. Fordi at da var det akkurat som at disse mest banale følelsene, sånn kjærlighet og begjær og... Sånn hvor du kan liksom forklare om kjærligheten. Det er veldig fort gjort når du gjør det, og blir banal. Men hvis du er lei deg i tillegg, så må du forklare det på en måte som gjør at det er troverdig. Ja. Og det lærte jeg meg. Huh. At jeg måtte kunne være litt lei meg for å kunne lage bra låter, eller være lei meg for å få gode opplevelser. Så jeg ble egentlig litt forelsket i følelsen av å være lei meg. Og det, når du er nedtur, så er du jo lei deg. Og det å lære seg å takle det, det gjorde at jeg satte mye mer pris på det å bli glad igjen. Ja, da fikk du kontrastene. Ja, men det var også veldig viktig å bli oppmerksom på de kontrastene, for jeg var egentlig ikke det. Nei. Men det er som det mattestykket igjen da, at det må være likt på hver side, og det er, hvis det er veldig mye å være leise, så blir det mer av det å være glad. Og hvis det er veldig mye av det å være glad, så blir det mindre av det å være leise. Ja. Så den der vektstangen der, man kan jo leve hele livet på, som den gyllene middelvei, da, som Aristoteles sier, og så kan alt bli grått. Ja. Men skal du ha skikkelig oppturer, så må du ha noen skikkelig nedturer. Det er helt overbevist da. Men var du allerede bevisst på det på begynnelsen av 90-tallet, at det var greit å være leise? Fordi du tenkte at det vil skape en mulighet for å føle de virkelig fine følelsene også? Ja, på en måte så var jeg bevisst på det, fordi at jeg opplevde det da. Ja. Men på den siden, jeg måtte intellektualisere det litt, ja. For å egentlig forstå det. Mm. Og det brukte jeg mer år på. Men jeg la merke til at jeg lagde flere låter, jeg var bedre i øvingslokalet, jeg var mer seriøs overfor meg selv når jeg var lei meg. Ha. Nei, jeg er veldig glad i den tanken, for det er veldig mange som, jeg tror spesielt i dagens samfunn, så er det veldig mange som unngår de vonde følelsene mest mulig. Ja. Jeg husker jeg leste... En sånn amerikansk forsker som heter meg, veldig populær i min bransje. Hun heter Brené, en professor fra USA. Jeg tror hun er sosiolog i utgangspunktet, det er mulighet til å ta feil. Men hun heter Brené Brown, og hun snakker om at amerikanerne er på det mest avhengige og med mest overvekt, og det er mest problemer noen gang. Og hun mener at det er fordi at, eller en viktig faktor til det, er en viktig årsak, er at folk skal være så forbanna perfekte, og med en gang man kjenner på de vonde, ubehagelige følelsene, så kjemper man seg ut av det, og hvis man ikke kjemper seg ut av det, så døver man det med piller eller med alkohol. Mm. Men det gjør at du også demmer opp for de fine følelsene.
Så du blir liggende på den gyldne middelvei, som du her sier, da, for de nummer ut følelsene både av de negative og de positive. Mm. Og det du sier jo at man skal ikke være så redd, kanskje, for å være lei seg. En ting at du blir mer kreativ, mm. og du jobber bedre, men det andre at det grobunn også for å kjenne på det diametralt motsatte. Mm. Og jeg veldig glad i kontrastene. Jeg tror at hvis du skal leve et sterkt liv, da, så tror jeg at du må ha mye kontraster, følelsesmessige kontraster. Ja. Så jeg blir veldig sånn begeistret når du sier det, fordi at da turte du på en måte, du turte å være lei deg. Ja. Og det tror jeg mange kan lære. Fordi at det er en menneskelig følelse. Ja. Og det er, mennesker blir lei seg. Og da skal man ikke kimse av det. Man skal egentlig bare dyrke det. Dyrke det, og nesten blir nesten fascinert av det å være lei seg. Ja. Jeg husker jeg snakket med en psykolog. Det er som å være glad i å være mett, mm. og så være glad i å være sulten. Mm. For at du har ikke lyst til å spise hvis du er mett. Da må du være sulten. Mm. Da må du liksom føle på det å være sulten. Mm. Og litt sånn er det når du er lei deg, så har du lyst til å bli lykkelig. Ja. Og det beste er jo å ha tråkket skikkelig i salaten samtidig som du har kjærlighetssorg, for så å lengte etter følelsen av å bli forelsket igjen. Ja. Det er jo fantastisk, og det er faktisk grobunnen til å lage fine låter, fordi at 90% av alle låter handler jo om det å bli forelsket og være i kjærlighet. Ja, eller bli dumpa. Ja, eller bli dumpa, og det henger jo så innmari med hverandre. Sånn at det er jo sånn, det er jo veldig klare følelser på det å være veldig forelsket og å være dumpa. Ja. Ikke sant? Det, og når du er dumpa, så kan du bli veldig glad i det å være veldig lei seg. Men du drømmer jo egentlig om det å bli forelsket igjen. Og da er det jo bare å hente frem sin egen erfaring, og bare tenke på de du faktisk har vært forelsket i. Ja. Og tenke på hvor elendig du var, som klarte å ødelegge alle de forholdene. og så har du plutselig, når du skal sette ord på det, så kan jo det bli fantastiske dikt og historier. Ja. Og det er jo veldig ofte at det, skriver du om det å være negativ og det å være lei deg, så kan det ofte være mye mer interessant enn å bare skrive om lykke. Mm. For lykken gir egentlig ikke noe annet enn lykken i seg selv. Lykken gir ikke den lysten til å fly til månen, da, eller til å lete etter det som gjør deg lykkelig. Mm. Er du fullstendig lykkelig hele tiden, så er du kanskje uinteressant, tror jeg. Ja, eller så har du en diagnose. Ja, men jeg tror at hvis for eksempel hadde Knut Hamsun vært lykkelig, så hadde han ikke skrevet noen ting. Nei, det lurer på nesten at de fleste gode kunstnere, om det er diktere eller musikere eller hva det nå er, skulptører, har mye. Det virker nesten som for meg at de har mer melankoli i seg enn normalpersonen. Ja. At de, som du sier, de dyrker det å være lei seg, for da kommer det noe fint ut. Men det, ja, og så forelsker Hamsun seg. Og så vet han liksom hele tiden at det blir ikke noe av allikevel. Ja. Og da er det jo da. Ja, ikke sant? Ha. Men da hadde jo du et håp da, når du har vært nede, så har du visst, det virker som du på en måte, det har ikke vært helt natta for deg noen gang. Nei, det har vært et håp og en tro om at det snur en vakker dag. Om ja. Det tar uker eller måneder eller år, så har du hele tiden visst at det er noe å kjempe for deg. Ja, men så har jeg også trives på en måte i min egen leihet da. Du var ikke redd for det, men du hadde en sånn underliggende på at en dag så blir det bra igjen. Eller var det noen gang at du mistet det håpet? Da er jeg veldig ung. Det var på mitt verste år, sånn 14 år. Ja, du var der jo. Ja, når jeg var 14 år, det synes jeg var det vondeste året. Mm. Det var en sånn overgang fra barndom til voksenhet. Ja. Fra ansvarsløshet til ansvar, på en måte. Ja. Og det husker jeg, det taklet jeg veldig dårlig. Så jeg likte ikke, og særlig fordi at jeg måtte jo levere overfor folk. Og jeg måtte jo prøve å unngå å bli plagd, altså nærmest bli mobbet. Og det husker jeg, det har jeg aldri tenkt på etterpå. Men når jeg var 14, da tenkte jeg masse på det. Ja. Så det, når jeg ikke følte at jeg kom ut av det å være lei meg, så må jeg helt tilbake til den tiden. Ja. Fordi at senere så har jeg jo blitt lei meg, og så har det blitt bra igjen, og så har jeg blitt lei meg, blitt bra igjen, og derfor har jeg alltid tenkt sånn at når jeg er veldig lei meg, ja, det eneste som kan skje nå er jo at det blir bedre. Ja. Så det, men da du var 14 så var det mørkt da? Ja, da var det mørkt.
Og da jo en type depresjon, rett og slett, eller? Ja, og misting av venner, ikke sant? Noen venner kommer, noen venner går, ja. Ikke sant? Og så mist noen venner du skikkelig glad i. Mm. Og når det skjedde når du var 14 år, så var det jo akkurat som at alt det som skjedde, det skjedde for alltid. Selv om det jo ikke sånn, men da følte jeg det. Ja. Det var akkurat som å gå inn i en helt ny tid, og så samtidig som du veldig usikker på deg selv. Ja. Du aldri har vært mer... Jeg var jo helt kjempesikker på en måte, for jeg kunne jo være på scenen, jeg kunne gjøre show, jeg kunne gjøre sånne ting når jeg var 14 år. Ja. Men allikevel så hadde jeg en sånn der grusom leisehet. Det som hjalp meg veldig mye på det, var jo mammaen min. Fordi at hun var jo alltid veldig positiv. Og veldig sånn over seg, og var veldig opptatt av at man måtte være seg selv. Den du er god nok, bare du gjør det beste du kan. Ja. Om det ikke blir bra, selv om det, så vet du i hvert fall en ting, at du prøvde det beste du kunne. Ja. Og da kan det godt bli dårlig da. Ja. Fordi at det var jo, og det husker jeg den måten hun fikk, jeg husker jeg fikk jobb, sommerjobb, først som avisbud, det likte hun ikke. Og så fikk jeg jobb som heiskranfører i Norsk Stål. Og da sa hun, skal du være det resten av livet? Uff, så kjedelig. Og hun var frekk. Ja. Og da tenkte jeg at, ja, det er jo for kjedelig. Jeg kan jo ikke bli der. Og så gikk jeg egentlig da etter det, når jeg tenkte på det om igjen, hvordan jeg skulle gjøre valgene mine, at det viktigste var ikke om jeg tjente penger på det, eller om det var på grunn av utdannelse, eller om det var det ene eller andre. Da. Det viktigste var at jeg trivdes med det, og ja. At det var morsomt. Ja. Og at det var sånn at mamma kunne si til meg at det var så spennende. Ja, det var litt for henne du gjorde da. Ja. Du var redd for, eller du ville ha hennes riktige tilbakemelding. Typ. Ja, fordi... Anerkjennelse. Ja, jeg følte veldig... Hver gang jeg hadde dårlig samvittighet for noe jeg hadde gjort feil, eller for noe jeg ikke hadde gjort, så tenkte jeg alltid på mamma og pappa. Nei. Og da spesielt på mamma, at jeg ville ikke skuffe henne. Ja, ja. Så den følelsen hun klarte å så i meg, om at jeg ikke måtte skuffe henne, det ble på en måte motoren. Du var litt sånn inne på det, synes jeg er veldig interessant. Du sa litt tidligere at du alltid har kjent litt på om du er bra nok. Og det er sånn... Det føler jeg på enda. Ja, det var det jeg lurte litt på, for det er sånn... Jeg har nok blitt litt sånn overraskende. Jeg har jobbet som coach i mange år. Sparret med tilsynelatende suksessfulle mennesker, ikke sant? Og mange topp næringslivsfolk og toppidrettsutøvere og sånne ting. Og så når jeg kommer inn på dem... Når de tør å være ærlige i møte 3 og 4 type, nå er du brutalt ærlig, det setter jeg veldig pris på med en gang, så kommer det frem at, nei, egentlig så er jeg livredd for å bli avslørt. Når er det de skjønner at jeg egentlig ikke kan en pøkk? De lurer på hele tiden om de er gode nok. Og det er nok en sånn instinktivt i oss, at vi vil tilpasse oss, og vi vil bli likt. Altså hvis du tenker hvordan vi levde for 10.000 år siden, eller 50.000 år siden, så ligger det nok veldig naturlig med dette her, å ville bli akseptert og være en del av gruppen, og så videre. Men likevel så er det nok overraskende for mange at den ligger hos oss alle, da. For at det er jo litt sånn rart kanskje med deg som, jeg ser jo på deg som suksessfull, ja, du har gjort veldig mye spennende og veldig mye bra, og du virker jo som om du ikke er så selvhøytidlig på en måte, men likevel så har du en usikkerhet der. Ja, absolutt. Den dag i dag, er jeg bra nok? Kjenner du på den hver dag? Ja, særlig nå i koronatider. For etter at jeg har gjort et show, og det har vært suksess, og det har vært stappfullt, så føler jeg veldig bra. Heter jeg må egentlig gjøre det samme igjen. Ja. Så den er jo, og det, da føler jeg, og så ser jeg jo at det er veldig mye bra folk. I Norge så er det høyt nivå på nesten alt, om det er langrenn, eller om det er stand-up, eller om det er TV-jobbing, eller om det er teater, så er det veldig flinke folk i posisjonene. Ja. Så jeg omgås jo hele tiden folk som er veldig flinke. Og da har jeg tenkt mange ganger at jeg er ikke så flink. Jeg kunne ha gjort det enda bedre. Jeg kunne ha tatt det, og gjort det enda bedre låter i Go Go Gorilla. Jeg kunne gjort enda bedre låter i Alexander Jetmotor. Jeg kunne ha laget det programmet enda bedre, så ser jeg plutselig et program jeg har laget for 10 år siden, og så sier jeg at her kunne vi ha gjort det enda bedre, så hvorfor slurvet vi sånn med det? Og så, for, selv om det fremstår bra, så ser jeg jo hele tiden ting som kunne ha vært bedre. Men er det en bra greie med det, synes du? Altså, for jeg kan kjenne på det samme. Jeg kan grue meg til hvert eneste, jeg gruer meg, det kan jeg si, jeg gruer meg til hvert eneste foredrag. Mm, det gjør jeg jo. Og jeg hvert kan... eneste show. Ja. Jeg holder jo også foredrag, men noen ganger så er jeg rett og slett stand-up.
Ja. Og jeg gruer meg hele tiden. Jeg veldig redd for å havne i den samme fella, at jeg for eksempel gjentar meg selv for et publikum jeg har pratet med før, ja. Og at jeg sier den samme storyen en gang til. For jeg har jo så mange ting jeg kan ta, men det ikke alltid det sydd så godt sammen, og så noen ganger så eksperimenterer jeg. Hvis jeg veldig selvsikker, så kan jeg gjøre noe jeg aldri har gjort før. Men hvis jeg for eksempel hadde en dårlig dag da, så kan det hende at jeg plutselig, og publikum ikke ler av de tre første setningene, så kan det plutselig hende at jeg, ok, da må jeg ta en story jeg kan. Ikke sant, at jeg hopper tilbake, og da synker selvtilliten litt, og jeg føler at jeg måtte bare ta den letteste utveien. Og det er jeg veldig god på, å ta lette utveier, og det med det er alltid irriterende, for at jeg kunne ha gjort det mye bedre. Og jeg ser det veldig ofte på folk som er med meg ofte, rundt på show, at de kan se på meg, så sier de at nå kom den historien der igjen. Ja, ja, ja. Og den skulle jo bli kvitt. Men det er sånn, det kreves jo en svær jobb hele tiden. Og i vår bransje, som er showbiz, så kreves det jo at du fornyer deg hele tiden. Ja. Og der kan det hende at jeg føler at jeg ikke alltid strekker til, da. Men så jobber jeg litt med det, og så plutselig så sitter det bra, og så blir jo jeg lei meg selv. Og det kan ha vært på det tiende showet, og så skal jeg holde 30 show, og så skal jeg plutselig forandre hele manus. Fordi jeg er lei av det, ja, ja. Det liksom. Og det er jo, det er veldig, veldig slitsomt, og jeg føler på det veldig mye, at jeg ikke alltid strekker til. Men er det, skulle du, hvis du hadde, eller hvis du, nå er du 53, var det det? Ja, hvert øyeblikk. Hvert øyeblikk. Og da er det, hvis du fikk muligheten til å starte karrieren din en gang til, hadde du fjernet den usikkerheten, eller har den alltid alt egentlig gjort deg bedre, tror du? Det hadde gjort da, det hadde at jeg hadde blitt ved min lest. Skomaker, bli ved din lest. Og da hadde jeg ikke oppløst det første bandet. Jeg hadde tatt tak i det og blitt diktator. Sånn som Lars Lillo antageligvis er i De Lillos, eller Mick Jagger i The Rolling Stones, at du ikke slipper den, eller Jay Maskis i Dinosaur Jr., at du ikke slipper det bandet, selv om det er problemer. Mm. Fordi det er noe at hvis du holder på med det du kan, og gjør det hele tiden, så vil du til slutt ha et gjennombrudd, uansett. Huh. Uansett, bare du, ikke sant? Har du gitt ut 30 skiver, da, så har du faktisk gjort det. Mm. Og da har du holdt på hele tiden. Da. Ja. Og det kunne jeg egentlig ha gjort. Og det er det at de har sluppet for at jeg skulle gjøre noe annet de gangene jeg har gjort det. Det kan jeg angre på. Fordi jeg kunne ha blitt så mye bedre i den bandkonstellasjonen. Eller hvis jeg hadde tatt for eksempel steget inn i stand-up-verden før, så kunne jeg vært mye bedre på det nå. Men jeg skal gjøre alt, ikke sant? Plutselig skal jeg til Nordpolen og seile dit, for jeg skal se på isbjørner og se om det stemmer at det er global overoppheting. Ja. Og da, jeg angrer jo ikke på at jeg gjorde det, men det gjorde jo at jeg ikke kunne gjøre noe annet. Men hadde du seriøst, hvis du hadde fått mulighet til å gjøre det en gang til, hadde du da blitt ved din lest? Jeg tenker på at du har jo opplevd vanvittig mye, fordi du er et ja-menneske. Men at jeg skiftet band veldig ofte. Ja, du hadde bare blitt der. Jeg spilte i mange flere band. Ja. Så jeg fikk jo egentlig aldri ferdigjobbet noen av de bandene. Mm. Og det er sånn der, men jeg er jo litt sånn lat også, for jeg går jo den lette veien. Jeg fant jo ut en veldig lett måte å gjøre det på, for eksempel i showbiz, at det var lett å gjøre sånne jobber som for eksempel, der hvor jeg møtte deg, ja. Sånne eventjobber. Ja, ja. Og det var jo fordi de kom jo på løpende bånd. Ja. Og da var det jo bare å si ja, så slapp jeg å lage det nye showet. Mm. Fordi at de jobbene, plutselig var jeg helt oppboket i 3 år, ikke sant? Ja. Kunne bare gå fra den ene jobben, tjente masse penger, ja. Og så ble jeg lat. Og men da burde jeg egentlig ha kuttet ut de jobbene, og så gjort det showet som egentlig lå inni meg. Nå gjorde jeg jo det da, men det kom jo 4-5 år etter det som var planen. Mm. På grunn av at, så den innimellom så gjør jeg ting som er lett da. Men da hadde jeg holdt på med det bandet Go-Go for eksempel da, og bare spilt i det bandet hele tiden, så hadde ikke publikum hatt noe valg. Skulle de se meg, så måtte de ha sett meg med det. Det er litt sånn som prepper det. Skal du se prepper det, så må du se Dum Dum Boys. Ja. Ferdig. Du får ikke sett han ellers. Ja, ja, ja. Ja, jeg ser den også. Hva er det mest gæren du har gjort? Oi. Det er gærent, det tar jeg ikke å si. For det er så mye helt sinnssykt. Nei, jeg har jo gjort veldig mye gærent, altså.
Det kommer an på hva du legger i ordet gærent. For at det, noe av det gærneste jeg har følt jeg har gjort, har jeg selvfølgelig å kommunisere med isbjørner på Nordpolen, og så stå en meter unna, liksom. Har du gjort det? Ja, ja. Og den har jo vært typ å spise meg, den isbjørnen. Og så måtte jeg flytte på den, ikke sant, med hagla. For sånn. Å bare, ja, bare få den til. Nå må du rygge en meter, og så er den 3,5 meter høy. Så det er sånn, det følte jeg som relativt gærent når det skjedde jo flere ganger der oppe. Men det... Hvordan kommuniserte du? Og med de damene backstage for eksempel, også ganske gærent, men jeg tror den gangen jeg har vært mest utrygg, det var inne i en smaragdgruve i Colombia. Og Colombia var jo på den tiden jeg var der, så var det delt land på grunn av borgerkrig. Så den ene delen, den hadde kart. Og der hadde de liksom politi og hadde sånne vanlige statsting da. Når var dette her? Mens den andre, dette var i 2008 eller 2010. Ja. Det var før fredsavtalen med FARC-geriljaen. Ja. Og FARC holdt jo den andre delen av Colombia, den delen som produserer kokain og edelstener og våpen og som er i krig med egentlig hele verden. 99% av all kokainen i verden produseres innenfor det området av Colombia som ikke har kart. For det har jo ikke vært folk der og tatt bilder, rett og slett. De har liksom, det er der hvor Lonely Planet stopper. Her. Gå hit og ikke lenger, og der står det en sånn politisperring, og så skal du forbi den og videre innover i landet da. Og så gjorde jeg det, kjørte videre innover og reiste da langt innover til et sted som heter Oaxe. Der skulle vi møte en smaragd boss da, en sjef over en gruve. Han var italiensk i mafian, han snakket bare italiensk, og det var folk i sivile klær som gikk rundt med maskingevær. Og når du sivilister går rundt med maskingevær, så vil du føle deg utrygg med en gang. Det er bare to steder i verden jeg har møtt sivilister med gevær, og det er på Svalbard, på grunn av Israel. Ja, ja, ja. Og så er det i Israel. Fordi jødene i Israel kan gå rundt med maskingevær i Jerusalem. Men de har ofte på seg uniform, eller i hvert fall noe som ligner på uniform, en treningsdrakt da. Ja. Så du føler at, ok, han har gevær, men han kan jo være politi, eller han kan være militær. Men i Colombia så gikk det liksom vanlige folk i t-skjorte og shorts, inne i jungeren der, med maskingevær. Da føler du liksom at de kan jo begynne å skyte deg når som helst. Og så husker jeg at vi skulle gå inn i den gruven med da den italienske mafian på venstre side, Thompson, som da hadde sett erkeengelen gav Mikael, som ga han kart over nordlige delen av Sør-Afrika og fortalte han at her skal han finne smaragder. Og det hadde han fått liksom via Jesus og erkeengelen Mikael. Og da blir du litt sånn, jeg er her fordi at han har sett en Jesus, liksom. Han har sett erkeengelen Gabriel, og han har fortalt at den skal komme hit og grave til smaragder. Og når vi da gikk inn der, og det sto liksom masse svarte karer med de musklene i bar overkropp, sånn svett inn i en gruve, hvor det var 50 varmegrader, på grunn av at det var et vulkanutbrudd ved siden av. Og med da, ikke noe norsk hydro, ikke noe HMS, ikke noe sånn der, ingen hadde hjelm. De var i bar overkropp inne der og hakka løs på smaragder for å finne edelstener. Og så gikk jeg da med disse italienske sivilistene som gikk med maskingevær i ryggen på meg. Da husker jeg når vi kom ned der, og han, Thomsen, begynte å bli nervøs, han som var vår gjest. Og han begynte å bli nervøs, og det smittet over på meg. Og da tenkte jeg at dette her må være noe av det gærneste jeg har gjort. Hvis jeg blir skutt ned i denne smaragdgruven, så er det helt umulig for noen å vite hvor jeg ble. Ja. Jeg har aldri vært på mer gyngende grunn noen gang, og da, den retselen jeg hadde akkurat mens dette her pågikk, det følte jeg var noe av det gærneste jeg hadde gjort, og det føler jeg egentlig enda, at det å være inne i den gruven, og når vi kommer ut, så kommer det liksom 100 esler opppakket med kokainblader eller colablader da, på vei ned til en sånn her colafabrikk som lå der nede, og det var normalt. Da... Det var liksom Pablo Escobar og gudfaren som stod borte i svingen der og gønner overalt. Og han som tok vare på meg da, det var Thompson, og han hadde med seg Espen Lee. Så Espen Lee gikk ved siden av meg med en M72, som er altså en gønner for å ta tanks. Ja, ja. Så spør jeg liksom Espen Lee, hvorfor har du ikke gønner? Hvorfor må du ha en bazooka, liksom? Og sånn, denne her stopper mer enn en mann. Og da jeg følte at det var relativt utrygt.
Det er en helt sånn absurd situasjon, liksom. Ja. Hvordan kommer man dit? Jeg lagde et program som heter Folk i farta på NRK, som handlet om nordmenn som hadde gjort det dårlig i utlandet. Ja. Og da, når du da skal finne folk som har gjort det dårlig, det ganske lett, egentlig. Fordi det er nordmenn overalt i hele verden. Mm. Veldig mange er veldig flinke og veldig bra. Men og det at vi nordmenn er flinke, akkurat som Gro Harlem Brundtland en gang sa, at det å være god er typisk norsk, ja. Så stemmer nok det. Men når du er god på å gjøre det dårlig, så er du veldig god på det. Altså, den godheten blir å være god i å være dårlig, da. Og da, altså, jeg har møtt mennesker som du ikke tror i den serien, om hva de holder på med, og hva de driver med. Og det er så gærent, så det er... Jeg tenkte for eksempel Røkke, han der Lord Røkke Newton, som jeg skulle lage program om. Han hadde altså kjøpt for 1 milliard kroner Sir Isaac Newtons Lord-titel. Så var han skjev, han var homofil, og han var forelsket i prinsen av Thailand. Så han ble forelsket, altså han var elskeren til prinsen av Thailand, og han forsynte den med penger, sånn at han kunne skifte etternavnet sitt fra Røkke til Newton, og Lord Newton. Han foreslo overfor Trondheims kommune at ved siden av Olav Tryggvason, så skulle han stå på sokkel, Lord Røkke Newton, like høyt oppe, for han var en av grunnleggerne av Trondheim, han også. Og da havner du i mitt program, altså. Og det var jo dessverre så midt under hele den seansen, så døde han da, av AIDS. Mm. Så det ble jo aldri noe av det programmet, men han var en av de personene som sto på lista. Sacha Gabor var en annen, pornostjernen Sacha Gabor. Spilte inn 2000 pornofilmer, og var fra Lillestrøm, liksom. Ja. Og hang med John Holmes og Ron Jeremy og alle disse gærne folka. Og da tenkte jeg at er det en som har gjort det skikkelig dårlig i utlandet, så må det jo være han. Og han har blitt tatt med fyllekjøring med passasjerfly 8 ganger. Da er du klingeren, hvordan er det mulig? Har du blitt tatt med fyllekjøring med passasjerfly 1 gang, så må jo det være nok. Men det er lite som kan overraske deg lenger, tenker jeg. Ja, men det er faktisk, nordmenn er så sprø, altså det kommer alltid en ny fyr. Men tror du det er spesielt for nordmenn? Nei, jeg tror at det er spesielt for franskmenn også, for at når jeg har reist rundt i verden, så møter jeg alltid en franskmann også. Jeg tror det er, og tyskere også, og svensker ikke minst. Men nordmenn har en sånn skikkelighet over seg, at hvis vi holder på med noe, så gjør vi det ofte 110%. Og derfor, hvis vi da holder på med noe som er dårlig, så går det ordentlig på trynet. Så går det ordentlig, ja. Vi gjør ting skikkelig. Jeg tenkte det var Sacha Gabor som altså var med i en bilulykke og opererte ansiktet sitt helt likt Burt Reynolds. Så hver gang han var med i en pornofilm, så trodde jo folk at det var Burt Reynolds. Han tette jo masse penger på det, å være Burt Reynolds lookalike porno-skuespiller. Og så ble han litt grå i håret, og da ble han Sean Connery. Nei, jeg sitter faktisk hjemme nå og går gjennom en del av disse gamle teipene bare for å få litt mer manus. Ja, ja. Og det er jo helt utrolig. Jeg har et intervju med han hjemme i stua min når jeg bodde på Aker Brygge. Og der sitter Sasha da i sofaen og irriterer seg over at ikke jeg hører på hva han sier. Men jeg vil jo bare at han skal snakke, ikke sant? Bare prat. Og så sitter jeg og er litt sånn opptatt med litt mobiltelefoner og sånn. Og så blir han forbannet på meg. Du må høre på meg! Og det er noe han koker over. Det er bare helt nydelig. Og da blir han dobbelt så morsom, faktisk. Når han er forbanna, så er han dobbelt så morsom. Og så ler jeg han, og så blir han enda mer sint. Og så, vi blir jo venner allikevel, men det var jo det å kunne beskrive folk som er ekstreme, da, som har opplevd ekstremt mye, og som på en måte som ikke hadde vunnet OL, eller som hadde gjort noe positivt. De hadde utelukkende gjort negative ting. Det fascinerer deg litt, eller? Ja, ja. Det er alltid, jeg har alltid... Får du litt sånn følelse at du ikke har gjort så mye gærent allikevel? Ja, det er jo riktig, men jeg har alltid likt den skyggesiden av livet. Ja, ja. De som opererer på skyggesiden, de som sikkert vil gjøre noe bra, men hvor alt har blitt oppfattet dårlig, da. Mm. Så jeg hadde jo andre sånne drømmekandidater til dette programmet. Arne Treholt, for eksempel, blir jo sett på som en djevel av visse deler av Norge. Samtidig så er han kanskje en misforstått Arbeiderpartipolitiker, som egentlig ville gi fred og fordragelighet på jorden, men det var alt for tidlig. Ja. Altså muren hadde ikke falt, og i stedet for så blir han spion. Mm. Det går an å tolke det sånn, nå vet ikke jeg om det var akkurat sånn det ble til slutt da. Men
Det bare ser for meg at det noen folk vi ikke liker, og som vi hater, og så det allikevel interessante ting ved de. Og det litt sånn der, en av mine favorittforfattere, Charles Bukowski, som altså var alkoholiker og knullet blomstervaser og var helt sinnssyk. Men gi meg masse å lese, fordi det på en måte handler om menneskets skyggeside. Mm. Céline en annen, han franskmannen som også bodde i slummen, og som opplevde omtrent å være hallik for mora si, ikke sant? Mm. Det var jo så trist og så brutal virkelighet, men det på en måte, det synes jeg veldig interessant da. Ja. Når ting ordentlig gærent. Han kameraten som hadde, hvor mora hans var hore i en campingvogn, og han selv ble transe, og det var ikke kontroll på noen ting av følelsene. Og det synes jeg også veldig interessant å lese om. Da, når jeg, og det må gjerne være litt ekstremt. Ja, for du blir veldig lite dømmende, tenker jeg. Du tenker at det en årsak til alt. Du prøver å forstå mennesket bak. Ja. Og du innleder med å si at vi alle har våre spøkelser. Ja. Så du tør å gå inn i det. Det veldig fascinerende. Ja, jeg prøver aldri å være dømmende. Det derfor jeg har så mye dårlige venner også. For jeg har jo nesten bare dårlige venner. Jeg har noen bra selvfølgelig. Men jeg kjenner veldig mye dårlige folk. Og fordi du ser det gode i dem. Ja. Og det at det så interessant at de har havnet der de er. Ja, for det en årsak til alt, er det ikke? Jo, alltid. Og alle kunne kanskje havnet på skråplanet hvis de hadde hatt samme type foreldre, eller samme påvirkning, eller samme oppvekst. Ja, det så fort gjort. Ja. Det så fort gjort at ting blir helt gærent. Ja. Folk som egentlig snille og gode mennesker, plutselig så har de bare gjort en liten feil, og så blir de sett på som å være helt forferdelige. Ja. Tenk på for eksempel på hun skiløperen som ble tatt for doping. Johaug. Ja. Hun var jo glansbildet, og så plutselig så var hun ikke det lenger. Bare på grunn av at hun hadde tatt på seg feil sårsalve. Mm. Og da dømmer vi. Ja, og det sånn der, og sånn er det egentlig på alle. Så ja, hos meg så alltid døra åpen, egentlig, for hvem som helst, når som helst. Det var fint da. Jeg tenker det veldig fint. Ja, og så jeg har jo så mange venner som har så mye problemer. Og så prøver jeg å hjelpe dem, og så går jo ikke det. Og så, egentlig så kunne jeg bare støtte dem fra meg. Da, ja. For da kan du si at de er drittsekker. Ja. Men på en annen side så er det kanskje drittsekken som er mest interessant. Da. Og som på en måte også kan være den mest interessante kunstneren, fordi han har et ståsted som gjør at han har et problem med nesten alt. Mm. Og det gjelder kommunikasjon, og det gjelder... ja, dette er jo folk som er nærme meg nå, da, men, og som jeg ikke vil henge ut, men som allikevel gjør at de er interessante fordi de har et stort problem. Mhm. Og hadde de ikke hatt det problemet, så hadde de vært akkurat som alle oss andre. Problemløse og smiler og lever i lykkeland, liksom. Men det er det der, når det problemet er der, så blir jeg alltid veldig interessert. Men jeg kan jo fortelle hvem det er, men det vil jeg ikke. Fordi at de blir lei seg hvis jeg henger det ut. Så det er jo, men det trenger du ikke. Det trenger du ikke. Nei, for jeg er litt redd for å... Fordi at det er veldig mange som har det vondt, og som også er litt skjøre. Jeg har det vondt også, men jeg er ikke skjør. Mm. Sånn at jeg tåler det, på en måte. Mm. På en helt annen måte, for jeg er veldig bra på å glemme kjipe vibber. Ja. Altså, hvis jeg føler at dette her er uoverkommelig, så skyver jeg det bare under teppet, og så sier jeg, tar det en annen gang. Akkurat nå er jeg høy på å være glad. Det er en fin egenskap, da. Ja, og den tror jeg også har av faren min, eller moren min. For de var litt sånn at... Gidder vi å bry oss om dette her nå? Nei. Akkurat nå er jeg hypp på å være glad. Ja, men da er jeg veldig bra på å være glad. Det kan hende at dette eksploderer, alt jeg skyver under teppet, at det er en eller annen dag så eksploderer det, og så var det et problem som ikke kunne skyves under teppet. Men jeg har ikke opplevd det enda. Nei. Hva er dine gladeste øyeblikk? Altså, bortsett fra det å få barn er sikkert flott, men... Men hvis du skal liksom tenke, vi har vært innom litt sånn det tøft og når du synes det var krevende, men har du noen sånne øyeblikk, og det kan være øyeblikk, tenker jeg da, men liksom, når har du kjent på euforien, eller sånn ekstrem lykke? Når er det du liksom har pika helt der oppe? Så, hva er det du tenker på da når jeg spør om det? Nei, da tenker jeg jo egentlig på de gangene jeg har hjulpet folk som har ligget nede, som på en måte hjelper, sånn at de har det bedre. Ah. Så den beste lykken er egentlig å gjøre andre glad. Ja. Og da tenker jeg på folk som ikke har penger, eller folk som har for eksempel en tannråte i kjeften, og får ikke gjort noe med det. Og så går jeg, og så sender jeg det til tannlegen, og så er det fiksa. Ja.
Da blir jeg glad. Ja. For da jeg så glad, for at jeg glad på deres vegne, men jeg også glad inni meg selv, for at det var jo nyttet. Ja. Og det å være til nytte, ja. Det gir meg kjempeglede. For eksempel i min bransje så har jo alle gått kok, og det ingen som på jobb, og alt står stille. Når jeg da kan komme i radioen her og lage et radioprogram, så blir jeg glad, fordi da har jeg vært til nytte. Mm. Så jeg tenker at den aller største gleden min, det når jeg ser at andre glad fordi at jeg var grei. Det tror jeg det aller kuleste. Og det, jeg har jo hjulpet folk som har vært i økonomiske problemer, og selv om jeg har vært i økonomiske problemer selv, så jeg hjelper dem. Mm. Og det synes jeg veldig... Det er dobbelt snilt. Ja, det på en måte. For at jeg fikser meg selv alltid. Da smaker det kanskje ekstra godt. Mm. Ja, og så det... Den beste glede er å se andre glad. Ja, der finnes et sånt ordtak på det her, som faren min alltid sa. Men det stemmer faktisk. Ja. Så det at... Den største gleden du kan ha er å gjøre andre glad, eller noe sånt. Ja, det noe sånt det heter på. Og det, men det gjelds. Fordi at det noe med at noen ganger så er det bare sånne små ting som skal til for å gjøre andre glad. Mm. Og det koster så lite å gjøre det. Og det sånn som... for eksempel når jeg skal ha show, så kan det komme 10 stykker backstage, alle skriker i munnen på hverandre, og det de egentlig vil er å ta en selfie, for eksempel. Da. Og da er det veldig lettvint for meg å ta en Otto Jespersen, se til helvete å gå ut. Ikke sant? Men det sånn er ikke jeg. Jeg er ikke skrudd sammen sånn, så da tar jeg de selfiesene. Så smiler alle, og så blir det ikke noe bråk, og så går de ut. Ja. Og det er den der... manageren min irriterer seg over det når jeg blir sånn, fordi han sier at det er ikke din oppgave å gjøre de glad nå. Nei. Men det kostet så lite. Men av og til så skjønner jeg det jo, for jeg kan jo bli stående og prate med 10 stykker mens det sitter et produksjonsteam og venter på at jeg skal snu meg og bare si 2 setninger. Mm. Ikke sant? Så det, da kan jo de bli sure for det. Men likevel så, jeg prøver alltid å ikke være høy på pæra, men å snakke med de folka som henger rundt da. Og noen ganger når de står og skriker og er drita fulle, så kan jeg bli irritert. Men da tar jeg opp telefonen, og så filmer jeg dem mens de skriker. For da går det 2 sekunder, og så skriker de ikke med. men det var liksom fint, for jeg tenkte at du kom til å si når du sto på scenen, og det var tusenvis av mennesker som hyllet deg, eller når du virkelig fikk det noe på TV, og du får masse positiv feedback. Men meg betyr ikke så mye. Nei. Jeg betyr minst, egentlig. Så det viktigste er egentlig de andre. Og gjerne folk som sitter i en litt sånn dårlig situasjon, da. For eksempel sånn alternativ jul. For 10 år siden så spilte jeg på alle disse alternativ julene, så fikk jeg barn selv, og da var jeg nødt til å være litt hjemme hos de, så da ble det litt slutt på det. Men den å kunne spille for masse folk som egentlig ikke har familie, og ikke har penger, ingenting, og så kan de ta seg en øl allikevel på alternativ jul, og så kan jeg stå og synge for dem. Mm. Og så ser du en sånn glede i at jeg er der og lager vesen. Det er kjempebra. Det er sånn, også sånn god følelse inni deg. Og det er sånn her god følelse, det er sånn som tanta mi for eksempel nå, hun hadde fått en sånn byll i tanna og virket godt i tannlegen, og så betalte jeg den tannlegetimen for henne. Og så fikk hun fiksa det, og så hadde hun ikke vondt i tanna lenger. Det var sånn bra glede. Det ga meg masse egentlig, det også, å være grei uten at det kostet meg egentlig så mye. Mm. Det var veldig fint altså. Jeg tenker at det der er, det er noe som vi alle trenger å minne hverandre litt sånn på. Man higer fort etter feil ting i dagens samfunn. Men ja. det å være snill, jeg snakker jo mye om å være ambisiøs på egne vegne og tørre å gå for det. Og jeg prøver å coache folk til å være ambisiøse på egne vegne, for det tenker jeg at alle fortjener. Og så det er ikke lenge siden jeg snakket med... En person som jo det var hun, det var vel hun forlagssjefen. Det er greit nok å sette seg høye mål, Erik, og gå for det. Men det viktigste er jo å være snill. Ja, det er faktisk det. Jeg tenker det er veldig sånn, det er en veldig sånn fin greie man bør huske på i hverdagen, tenker jeg. Ja, for jeg kjenner så mange scumbags, og så er de egentlig ikke scumbags. De er egentlig veldig bra folk på en måte. Det er bare det at de stanger litt, og så gjør de litt sånn feil, og så blir det mistolket av de folka rundt. Og det er derfor jeg kjenner så mye rart, ikke sant? At jeg har så mye rare venner, fordi de på en måte en eller annen gang har gjort noe veldig dumt,
Og så ble jeg så opptatt av det, og så ble jeg kompiser med det, mm. og så er det en sånn liten juvel av en person inne der. For du tenker at alle er gode, du tenker at alle er gode på bånd, på en måte. Ja, og veldig ofte de verste. Mm. Mm. Der de har faktisk et hjerte inne der. Mm. Og så kan det jo være ting som skygger til det. Mm. For eksempel dopmisbruk, for eksempel. Mm. At det er en heroinist. Og da vil han ha problemer selv også, eller hun, og ha problemer selv også, se det bra i seg selv. Mm. Men det er alltid der. Det er alltid en eller annen kul person. Og ofte så er det jo de som har mest problemer, som er de mest interessante, fordi de nettopp gjør da valg som er litt annerledes enn det man skulle ha trodd da. Mm. Ja, vi skal runde av snart, men jeg har bare lyst til å høre, altså vi snakket litt om dette her med å føle seg bra nok. Jeg har lurt på om jeg må bare erkjenne at det er noe som ligger i meg. Jeg skulle ønske det var mindre, for jeg også kjenner på den der, er jeg bra nok? Usikkerheten i forhold til, og det er nok en sånn selvfølelse som jeg noen ganger tenker skulle vært sterkere på en måte. Og så snakket jeg faktisk med en psykolog for ikke så fryktelig lenge siden, må jeg bare leve med det? Eller går det an å på en måte skape en større trygghet over tid der? Men nå er jo jeg også snart 50, så jeg tenker liksom, nå har jeg levd kanskje, hvis jeg er heldig, så har jeg levd halve livet mitt, og så tenker jeg at det har jeg slitt med. Men psykologen mente at det er absolutt mulig å bli tryggere på seg selv, og det kommer litt sånn naturlig med alder nå. Men hvis du skulle på en måte gitt et råd til deg selv, allerede som 14-åring eller som 20-åring, hvis du skulle på en måte coache deg selv litt, hva hadde du sagt til deg selv, eller hva ville du sagt til en som sier at jeg skulle ønske at jeg var litt... litt mindre usikker på om jeg er bra nok. Hva er ditt råd? Egentlig så er det mitt råd en bok jeg ikke har skrevet enda, men som jeg har veldig lyst til å skrive, og det er titlen på den boka. Det er mitt råd. Og det er hvordan oppnå suksess ved å gi faen. Ja. Lær deg å gi litt F. Ja. Jeg liker jo ikke å banne på radio, men jeg bare tenker sånn, hvis du lærer deg å gi litt F, du må ikke bry deg om alt, du må ikke tenke på alt. Det føler jeg noen ganger, så gidder jeg bare ikke å tenke på det, og det, og det, og det. Og så driter jeg det. Ja. Og jeg tenker at hvis du klarer å gjøre det, så er veldig mye løst. Ja, for da skulle du tro at hvis du klarer å gjøre det noen ganger, så får du jo bekreftet at det går bra det også. Ja, og jeg tror veldig mange som sliter med problemer, og som sliter med dårlig samvittighet, og sliter med det ene og det andre, det de er dårlige på, det er å gi F. Ja, for at man behøver ikke å bry seg om alt, man behøver ikke ha en mening om alt, man behøver ikke å gjøre det eller gjøre det. Eller ta inn over seg alt. Mm. Nei, man behøver ikke det. Man kan gjøre noe du er glad i å gjøre i stedet. Gi F. Det er fint. Jeg tror ikke det kan sies enklere enn det. For jeg har tenkt på det å lage en bok om akkurat det. Jeg sitter og tenker litt sånn filosofisk, hvordan det skal gjøres, hvilke ting jeg skal ta med, hva som er viktig og ikke. Og det har jeg ikke helt kommet til svaret på. Men jeg bare vet en ting, og det er at av og til så gir jeg bare blanke. Mm. Det står en fyr og skriker masse dritt til meg borte i hjørnet der. Jeg driter i det. Mm.